Rosaret er jo delt i tre, og i midten, i senter, har vi det egentlige rosariet, som er formet som en dråpe. Og langs hellegangene har vi plantet roser i flere grupper. Vi har tehybridene, stilkrosene, vi har floribunda, eller klaserosene, og så har vi de remonterende buskrosene, og så videre. Og langs bedene har vi sortert sortene i farger, blomsterfarger, fra gult til oransje, til klarrødt og hvitt, og så på de som er lilla, fiolette og rosa farger. Sånn at når det virkelig begynner å, eller kommer ut toppen av blomstringen, så vil det være en symfoni av farger her. Og ulike størrelser og høyder på rosene. Sånn at, og da vil jeg anbefale folk å komme her og sitte på denne knausen jeg sitter, og se utover, kjenne duften fra de historiske rosene på den ene siden, og så nyte fargespektret på den andre. Nå er vi i selve rosariet, og rosene er begynt og er kommet godt i blomst, så nå er det virkelig tid å besøke. Her kan vi se langs veggen, steinmuren, så står stilkrosene, de med solide stilke som kan brukes til bukett, og store roser, tunge roser, sammen med noen få klatreroser som vi tenkte skulle lene seg på muren og liksom spre seg utover. Nærmere her så kommer da en rekke med floribundaroser i fargeskala fra gult og så videre nedover. Og så kommer da i den indre buen her buskroser som skal kunne gå høyere opp. Og det er en av de testene vi gjør. Spør om, kan de virkelig holde seg som høye busker her? Men mange av de fryser jo da ned om vinteren, enkelte vinter i hvert fall. Så de må kuttes ned, dessverre. Men i sørligere klima så går disse høyt opp. Og langs med en vegg, opp mot en vegg, så kan de bli ganske høye. Så hvis man kommer her nå, så kan man følge denne utviklingen, og da kan man også få med seg blomsterfarger og alt dette her. Noen av de dufter også. Da må man gå ut og sniffe. Det er en god sport.